Det er veldig farlig det der å tulle med folks dialekter. Og det ser man jo veldig tydelig i Halvbroen nå, denne Halvbroen som går på TV, vet du, Saabye Christensens. Ja, det er alle som ser på den selv. Der er jo Jon Øyegarn, han spiller jo røstværing. Ja. Arno Nilsen, ja. Som er gift med Vera, faren til Barnum. Yep. De som kommer fra Røst, de er ikke så veldig imponerte over dialekten. Nei. Veldig, de sier ikke, de sier ikke fesk, de sier fesk. Ja. Med e. Ja, ja. Og det er ikke vanskelig å forstå at man blir litt sånn kvers i kantene når noen driver og tuller med dialekten din. Ja, ja. Og dette har jeg gjort mye av opp igjennom. Ja. Nesten siden jeg begynte, lærte å snakke, jeg driver og tuller med folks dialekter. Ja. Og jeg synes jo selv at jeg har blitt ganske flink, men uansett hvor dreven og flink man blir, så klarer du klarer aldri lure de som har dialekten selv. Nei. Altså, hvem som helst kan tenke at det der er jo helt likt. Mm. Men sier du det til en som kommer derfra, ja. Så jeg må slutte å tulle. Ja, ja. Det kommer meg jo. Men det er veldig moro å prøve. Ja. Jeg gleder meg veldig, for jeg vet jo hva du skal nå. Jeg skal ta en runde, ser du. For det skjer jo veldig mye sånn rent språklig, se, hvis man beveger seg fra Østfold, Fredrikstad og Holden og nede der med tjukke ellene. Mm. Tonefoldet som er tydelig påvirket av Sverige. Så drar du vestover mot Oslo. Ja. Og bare Oslo har jo fryktelig mange dialekter. Ja. Så vi må jo ta dette her i veldig grove trekk nå, bare dra innom østkanten. Der er de litt som røff i kanta. Ja. Slenger litt hit og dit. Banan og pudding og sånn. Men så blir de jo penere og penere jo lenger vest man kommer da. Ja. Vestkanten og Bærum og bortetter. Ja. Og forbi Drammen og nedover mot Sørlandet. Der kan det for mange virke som alt er østlandsdialekt. Og så er det jo masse nyanser her også. Men når du kommer nedover, så skjer det plutselig nå. Før det var roret, så har rulleren forsvunnet. Der. Så driver vi med skarre. Nå kommer vi ned mot Tvedestrand og Erndal og Grimstad. Men fortsatt så er det veldig lett å høre tonfallet til østlendingene, ja. Som er blandet i sørlandsdialektene. Men det er bare til du kommer til Kristiansand. For da dypper tonefallet ned igjen, og så blir det veldig tydelig Sørland. Det som du forbinder med sørlandsdialekter, det er jo rosin i sørlandspølser. Og sånn er det med det. Padde med til Marit. Men så kommer du nedover spissen til Mandal. Og så beveger det seg opp mot Farsund og Flekkefjord. Så kommer det nye ord og andre tonefall inn i bildet. Og plutselig ser du jo Egersund. Ja, der ja. Og det er jo veldig, det er jo kanskje den eneste dialekten jeg slipper under med. Ja. Det faller seg veldig naturlig for meg. Det er sånn nesten ingenting. Veldig rart kryssningspunkt mellom Sørlandet og Jæren. For når du kommer videre oppover Jæren, så verter det tjukkere og tjukkere. Ja. Kjem over Brusene og Okna, kjem oppover Klepp og Bryne og... Og så kommer jo Stavanger-dialekten imot deg. Først via Sandnes, og så inn til Stavanger. Og der er det jo veldig bredt. Der dabber varierer det mye mer. Skikkelig Stavanger. De går på kino, kjører Porsche. Og så kommer du lenger oppover kysten, så kommer du til Haugalandet. Haugesund og alle de plassene der. Øyer og Holmer og Skjær og Sill og sånn. Og så er det jo masse nyanser der også, og så glir det jo over i Bergensdialekten. Den er jo veldig karakteristisk, og her er det jo også utallige varianter. Det stemte S-er. Hvordan stemte S-ene? Streler og gudene, vet du hva det er jo? Nei, T-er. Stemte T-er. Er ikke det? Er ikke det? T-ene, ja. Som er stemte. T-er litt sånn der. Wow. Ja, jeg kjenner ikke alle detaljene, men før nærmere, så begynner du å nærme deg Florø. Og jeg har ikke lyst til å være der så lenge, jeg kan ikke så godt. Men det jeg vet, enklere du nærmer deg Ørst og Volda, og ja. Da begynner det, da kommer det andre ting inn i bildet. Så kommer det Ålesund og Jugend og Bybrønn og alt dette der. Og da blir det jo tjukkere og tjukkere, så kommer du, og så er det inn i, hvordan er det da? Molde, ja, I og Røkke og Seil og Molde stadion, og det er ikke måte for bra, det for det bra da, det. Ja. Og så tyner det seg litt. Du blir litt mer nærmere Kristiansund. Flere æ og elg, og du kan høre at den nærmer seg Trøndelag. Og Trønderne, det er noe alvor for seg selv. Det er som alle andre plasser, så er tjukt av nyanser og varianter. Det er mange som ikke hører forskjell på Sør- og Nord-Trøndelag, men kan ikke fortelle deg at dem som er gift med Nord-Trønder, dem hører forskjell, ja. Bettere greit. Deffen stikker. Herren! Kjeften inn, sier de! Men så på et tidspunkt så begynner nordlandsdialekten å påverke. Ja. Og jeg har alltid sett for meg at Brønnøysund, det er brytningspunktet mellom trønder og nordlandsdialekten. Ja. Og Brønnøyværingen, det er bærerot.
Tonefallet er helt ut av vater. Det svirrer hit og dit. Helikopeter og kasse ølkasse. Men så kommer det forbi Sandnessjøen og Nesna, og så nærmer det Bodø. Og da begynner nordlandsdialekten å bli veldig tydelig. Og så merker du at tonefallet blir mer og mer karakteristisk, og så prater du, det blir nordlending. Nå kjenner du at det skikkelig nordlending. Gjennom hele Lofoten og Vesterålen, og det strekket der, så blir det mer og mer Nord-Norge i språket oppover til Tromsø. Og jeg ikke veldig kjent med nyansene og dialektene nordpå, så jeg skal ikke prøve meg for mye. Jeg beklager til dere som blir forbannet på det her, og jeg vil bare presisere at når du kommer lenger og lenger nord, så på et tidspunkt så begynner Finnmark å slå inn. Og da kommer det veldig tydelig brudd igjen. Det begynner, det litt sånn samiske og finske tonefall og slå inn, ikke sant? Ja, høyre finnene. Ja, så blir det mer og mer karakteristisk jo lenger inn mot Finland og Russland du kommer. Så er det. Plutselig har du passert hele kysten. Det er veldig mye som mangler nå, men det... Dialektreisa langs kysten med Rune Nilsson. Det der kan jeg høre på hvor lenge som helst.